don't know so much like how much we keep renewing ourselves or creating a new you, because we often are not so aware of the experience or what happens everyday life, like from each moment. Like even ourselves gets repressed every day. So somehow we got attached to this idea, and we thought Volpretta symbolizes this transformation. Du har ikke lyst til å kontrollere hva som kommer ut i for stor grad, men vi ønsker å kommunisere det med å være i øyeblikket, og hvordan man kan klare å vokse videre gjennom det å være i øyeblikket. Man hele tiden gir etter og er til stede nå, og det på en måte fører deg. Det skaper en transformasjon eller fornyelse av deg selv hele tiden.